Human Rights Dialogue er et undervisningsopplegg der elevene får økt kjennskap til rasisme og diskriminering i Norge. I tillegg får elevene reflektert over egne holdninger til temaet. I denne videoen skal vi vise hvordan du som lærer kan forberede og gjennomføre denne aktiviteten i ditt klasserom. På Amnesty Norge sine nettsider kan du laste ned alt du trenger for å gjennomføre undervisningsopplegget. Det er to måter å gjennomføre dialogaktiviteten. Enten ved å bruke PowerPoint-presentasjonen, eller ved å skrive ut dialogkortene som elevene kan bruke. Du kan også gjøre en kombinasjon av begge deler. Med andre ord så er man ikke avhengig av å måtte gjøre noen praktiske forberedelser i forkant av timen. Din rolle som lærer er å ta elevene gjennom den innledende presentasjonen, gi dem en kort innføring i menneskerettighetene og fasilitere dialogøvelsen. Du skal oppfordre elevene til å stille kritiske spørsmål, aktivt lytte og delta i samtalen med egne synspunkter. Det er viktig at elevene forstår at dette er en dialog og ikke en debatt. Som lærer får du tilgang til moderatorkort med utdypende informasjon som du kan bruke underveis. Du finner også denne informasjonen i notatene på PowerPoint-presentasjonen. Før dialogøvelsen velger du en av to påstander som legges til grunn for hva du ønsker å fokusere på under dialogen. Påstandene du kan velge mellom er «alle diskriminerer» og «en verden uten rasisme er mulig». Du kan velge mellom dialogkort med tema urfolksproblematikk, rasisme, diskriminering og antisemitisme. Dialogen er hoveddelen av aktiviteten. Her skal elevene få tid til å drøfte dialogkortene. Temaene kan bli presentert som en situasjon, en statistikk eller et spørsmål. Kortene har ulik grad av kompleksitet, og du kan velge de kortene som passer best til din klasse. Du kan velge mellom fire dialogmetoder, og disse kan du lese mer om i håndboken. Når du mener at elevene har fått nok tid på det aktuelle dialogkortet, oppsummerer dere i plenum. Når dialogaktiviteten er ferdig, vender du tilbake til hovedpåstanden og ser om noen av elevene har endret mening. Det er helt avgjørende at dere snakker om veien videre og hvordan elevene kan gjøre en forskjell i sin egen hverdag. Det kan også hende at elevene ønsker å dele noen tanker eller føler seg ekstra berørt. Da er det viktig at du som lærer sørger for at de blir fulgt opp i etterkant. Enten av deg eller av noen andre de kan snakke med. Human Rights Dialogue kan brukes i mange fag, men er særlig relevant for samfunnsfag og KRLE. Hvis du har lyst til å gjennomføre undervisningsopplegget med dine elever, finner du utfyllende informasjon i håndboken på våre nettsider. Vi håper du får masse utbytte av Human Rights Dialogue i ditt klasserom.